Vikan en serie vaskebørster med vanngjennomløp for bobil og campingvogn. Vaskebørstene kommer i flere forskjellige modeller som alle er myke og sikrer at lakken ikke rippes opp under vask. Vaskebørstene brukes med Vikans ergonomiske teleskopskaft. Skaftene kommer i to størrelser og har makslengder på 160 eller hele 290 cm. Børstene brukes enkelt på skaftene og vann kobles til skaftet via hageslange. Vikan børste og skaft er tilgjengelig nå på caravan.no.